sommer kommer, det vi drømmer om, den varme sol og himmel så blå. Når det blir sommer kommer, tanken om et sted hvor det er ungdom, friske som få. Det er vår egen øy, den tar oss i sin favn, når vi har reist og kommet vel i havn. Og når så sola krammer, øya står parat, da er det sommer for oss kamerat. Utøya og arbeiderbevegelsen hører sammen. For tusenvis av ungdommer har øya en historie som strekker seg tilbake helt til 1933. En historie som handler om engasjement og glede, om samvær og politikk. Denne historien er nå ført i pennen av to veteraner fra AUF, og inntektene skal gå til videre drift av den hjerteformede øya. Utøyas historie er så spesiell og er så mangesidig og så spennende at en bok om Utøyas historie, det kunne ha vært rettferdiggjort også i 2010. Boka kunne absolutt vært skrevet også før 22. juli 2011. Men det ble ekstra viktig å gjøre det etter det, delvis fordi at den også har gitt plass til 22. juli 2011 og det som har skjedd også i 2012. Men også for å fortelle begge historiene, det som statsministeren kaller den doble arven, altså både den verste dagen i Utøyas historie og Norges fredshistorie, men også de fine, gode historiene i tiårene før. Og også for dem som var der i 2011, er det viktig å fortelle den historien. For vi har jo snakket med både dagens AUF-ere, vi har snakket med pårørendeforeninger og så videre. Og de sier at fortell nå også om gleden dem som var der i 2011 også opplevde. Hvorfor var de der? Hva var engasjementet? Hva var drivkraften? Hva var den framtidstrua som gjorde at de var der de aller helst ville være, men til forferdelig feil tidspunkt? Jens Stoltenberg kom til Utøya første gangen som 15-åring. Året var 1974. Siden da har han vært her hver eneste sommer. Jeg tror at de sterkeste minnene jeg har fra Utøya, det er møtene med veteranene. Det at vi sitter veldig mange unge mennesker. Og så sitter vi og hører på Einar Gerhardsen, Håkon Lie, men også andre, som fortalte om krigen, om 30-tallet, om kampen mot nazistene. Einar Gerhardsen fortalte at du skal få fronten utenfor Madrid i den spanske borgerkrigen, og han var. De fortalte fra kampen mot kommunistene. Noen av dem hadde til og med vært på Kominterns møter på 1920-tallet, og møtte altså sovjetkommunistene. Så de fortellingene de forteller om forvandlingen av Norge fra et fattig klassesamfunn til et velferdssamfunn, og de personlige opplevelsene, det er en formidling av historie fra generasjoner. Jeg husker også Håkon Lie, med masse ungdommer rundt seg på den gressletta nede ved skolestua, fortalte om 9. april. Og det var enormt spennende å høre hvordan han tok på seg Beksømstøvlene, sto opp 4 om morgenen, og han, ifølge han selv, var nærmest i hvert fall avgjørende for å få regjeringen ut av byen. Så det å sitte der og møte en mann som var en del av de dramatiske dagene, fortelle detaljert om det, den type møter er kanskje de sterkeste inntrykkene. Ja, det er hyggelig å være her igjen. Og jeg tenkte jeg skulle dra dere gjennom en del av min lange historie. Da jeg ble født den 20. april 1939, det var Hitlers 50-årslag. Og store deler av Europa, og ikke minst Tyskland, jublet. Hitler sto på toppen av sin makt. En makt som han, som dere vet, utøvde på den måten han gjorde, som rammet både et helt Europa og egentlig en hel verden. Det var den tyske rikspresidenten Hindenburg som i 1933 utpekte Hitler som rikskansler i den tyske Weimar-republikken. 30-tallet var en tid med stor politisk uro i Europa.
I Norge var arbeidsløsheten skyhøy og nøden stor. De politiske frontene var skarpe og motsetningsfulle. Det er borgerlige partier og alle hitlerstyrer i vårt land. De skal vise at det er arbeidende som gjennom sine organisasjoner har løftet arbeideklassen opp til de økonomiske og kulturelle nivåer som klassen befinner seg på i dag. Og dette arbeidet, det er utført i stadig kamp med og under hån og forakt fra den leir og fra deres foreldre som nå kaller seg nasjonalsamling. 1933 var et veldig viktig år for norsk arbeiderbevegelse. Arbeiderpartiet gjorde et svært godt valg. Arbeiderpartiet gikk fra å være nokså revolusjonært til å bli reformistisk, og det var i 1933 at fagbevegelsen overtok Utøya, kjøpte øya fra en høyremann og tidligere statsminister og generalkrigskommissær Jens Christian Bratteli, som hadde eid øya i 40 år. Jens Bratteli tilhørte ikke Nasjonal Samling, som Johan Nygaardsvold refererte til. Men han hørte utvilsomt hjemme i den mest konservative delen av Høyre, og han hadde ingen sympatier med arbeiderbevegelsen. Det er derfor ironisk og nesten gåtefullt at han valgte å selge sitt vakre sommersted nettopp til sine politiske motstandere. At Leo Trotsky skulle besøke øya på sin flukt fra Stalin, kunne han neppe ha forestilt seg. Til å begynne med ble Utøya for det meste brukt som feriekoloni, men etter hvert fant man ut at øya egnet seg ypperlig til politisk møtevirksomhet. Et av de viktigste temaene var den spanske borgerkrigen, som brøt ut i 1936. En bitter kamp hvor venstresiden sto mot høyresiden. Demokratiet mot fascisme og nazisme. Hitler og Mussolini støttet general Franco i hans angrep på den lovlig valgte regjeringen i Spania. Bare Sovjetunionen og Mexico ga halvhjertet støtte til Francos fiender. De som meldte seg frivillig fra andre land har fått heltestatus. Snart kjempet i en håpløs, ujevn kamp mot overmakten. Martin Schei fra Førde var en av fire unge idealister fra AUF som falt i den bitre borgerkrigen. Han dro rett fra Utøya til fronten og mistet livet. 18. juli 2011 ble en minneplakett over ham og de tre andre avduket på Utøya. Også andre nordmenn dro til Spania for å kjempe eller vise sin solidaritet. Nordahl Grieg er kanskje den mest berømte, men også Einar Gerhardsen og Håkon Lie var med. Disse bildene er fra Lies egen film. Da jeg kom hjem var jeg overbevist om en ting, at dette er innledningen til den europeiske krigen. Og den krigen kommer vi til å bli trukket inn. Den blodige borgerkrigen endte med at Franco vant i mars 1939, og han ble sittende som diktator helt til sin død i 1975. 3. september 1939 invaderte tyske tropper Polen, og den 2. verdenskrig var et faktum. 9. april 1940 ble Norge hersatt av tyske tropper. Snart var hele landet okkupert, og nazifiseringen av Norge kunne starte for alle. Etter at LO ble nazifisert, at Nasjonal Samling overtok LO, så fortsatte man å ha feriekolonier på Utøya. Det betyr at Utøya i 1940, 41, 42, 43, 44 var åsted for feriekolonier for arbeidsløses barn fra Oslo, men i regi av det da nazistiske LO. Hundrevis av Oslo-barn samler styrke for vinteren ved de mange feriekoloniene som er satt i gang etter kommunalt eller privat tiltak. 120 Oslobarn reiser til Utøya. Det som gjorde litt inntrykk, det var vel bussturen utover. Når vi kom til Solihøgda, så skulle vi ned til Utøya. Veldig bratt og sånn, og så ble det fortalt at det var en bussjåfør da, som en hel lass med tyske soldater hadde offret livet sitt og kjørt utfor. Men jeg har jo ettertid hørt at det var ikke tilfelle, altså, ikke sant? Men det gjorde nok veldig inntrykk, og det var jo veldig bratt der. Så ble vi kjørt i båter da, ut til... Men det var ikke noe sånn ferie sånn som det går i dag, tror jeg. Hvor mange uker var vi der? Jeg mener det var 6, ja, men... om det var så mange, det skal jeg ikke si, altså. Det går ikke mange dagene før de små er helt heimevante og kaster seg ut i alle sommerens gleder. Vi hadde en sang som vi sang Utøya ved Tyrefjorden. Der er det godt å bo.
og syke og svake var vi da vi til øya kom. Men all den mat og all den drikk har gjort våre kinn så røde. Endelig med at når vi skal reise, da, derfor under tårer vi sier deg farvel, og ønsker alle sammen at du må leve vel, farvel, farvel, farvel. Våren 1945 ble Utøya også brukt som skjulested for en avdeling av Milorg, da de gikk rykter om en tysk storrazzia mot deres skjulested på Krukskogen. De tok seg senere tilbake over isen og ble aldri oppdaget av tyskerne. Krigen i Europa gikk mot slutten, og i april 1945 stormet sovjetiske tropper Berlin. Bildene av russiske soldater med den røde fane på toppen av Riksdagsbygget ble selve symbolet på Hitlers fall. Men det innevarslet også en ny epoke i forholdet mellom øst og vest. 8. mai brøt jubelen løs i Norge. Hjemme igjen! Hjemme i Norge! Krigen er slutt! Det er fred! Fred! Landet skulle gjenoppbygges. Einar Gerhardsen ble statsminister, og Arbeiderpartiet hadde absolutt flertall på Stortinget, et flertall de skulle beholde helt til 1961. Og jeg husker da faren min tok med meg her i 1945, så var det en mann her som het Hans Hekkerup, og han tok flere øl sammen med faren, flere enn faren min, og jeg merket at de voksne ikke var helt edru. Og hvorfor merket jeg det? Jo, jeg ble lagt klokken 8 på skolestua, i det rommet som faren min og jeg skulle ha den natten. Og jeg måtte finne meg i det, jeg var 6 år. Og så kommer det noen og banker på ruta mi, og så er det noen av jentene som var sammen med faren min og Hans Hekkerup. Men de banket på ruta og sa, vet du hva, vi syns det er for grovt at faren din tar og stenger deg inne her på en ny sommernatt, sommerkveld, så nå sniker vi oss ut. Så det var en av de første liksom, lovbrudd jeg var med på her. Foreldrelovbrudd. Og så tok de meg bort til leirbollet, og der hørte jeg arbeidersanger og Internasjonalen. Og satt og jeg husker ikke når jeg la meg. Jeg bare husker at det var helt fantastisk å oppleve det bålet og alle de unge menneskene på den flotte øya. Det er folkets og framtidas Norge. Det er ditt du skal eie det selv. Kan du høre det buer imot deg? Etter få år kom den kalde krigen, som varte i 40 år, helt frem til murens fall. Og det preget min ungdom og våre viktigste politiske år, at vi levde under den kalde krigen. Den kalde krigen var truende, og den var farlig. Berlinmuren var det mest håndfaste eksempelet på at verden var delt i to. Warszawapaktblokken mot NATO-blokken. Begge med atomvåpen. En hel verden kunne følge Kuba-krisen på TV-skjermen. Aldri hadde kloden vært så nær selvutslettelse. We will not prematurely or unnecessarily risk the course of worldwide nuclear war in which even the fruits of victory would be ashes in our mouth. But neither will we shrink from that risk at any time it must be faced. Den kalde krigen skjerpet frontene i politikken. Det var en kamp mellom det onde og det gode, mellom diktatur og demokrati. I Norge hadde den kalde krigen mellom norske sosialdemokrater og kommunister startet kort etter frigjøringen. Selv om kommunistene bare hadde 11 representanter på Stortinget mot Arbeiderpartiet 76, var kommunistene ifølge medlemstallet Norges fjerde største parti. De utgjorde derfor en betydelig maktfaktor. En maktfaktor som måtte nedkjempes, mente Arbeiderpartiet. Det som kan true det norske folkets frihet og demokrati, det er den fare som det norske kommunistpartiet til enhver tid representerer. Den viktigste oppgaven i kampen for Norges selvstendighet, for demokratiet og rettssikkerheten, er å redusere kommunistpartiets og kommunistenes innflytelse mest mulig. Denne tida bestod jo av en veldig kamp mellom sosialdemokrater og kommunister. Kommunisterne sto veldig sterkt etter krigen, og fagbevegelsen, altså den sosialdemokratiske styrte da, var veldig opptatt av å demme opp for det blant ungdom, og det å styrke ungdomsarbeidet,
Det å styrke AUF og koble AUF også tettere til fagbevegelsen, det ble ansett som en veldig viktig oppgave. Og det å da gi et leirsted til AUF, det var nok litt av motivasjonen i akkurat den gaven. Så i 1950 kunne jo da Gerhardsen overlevere øya til daværende AUF-leder Frank Andersen. Så det er jo en milepæl. Det er jo det som startet 6-10 år med AUF-aktivitet på øya. Etter at AUF overtok øya og fikk den i gave i 1950, så var det en voldsom dugnadsånd på øya. Det var en stor entusiasme. Folk fra hele Østlandet besøkte Utøya, også noen få fra andre deler av landet. Men arbeiderungdommen tok øya i bruk, og det ble et ferie- og fritidssted for arbeiderungdom, som brukte den hele sommerhalvåret. Det var båten som la til ved brygga på øya, du var fri. Det var mange av dere. Du kjente vel ikke alle, men det er rart med øya. Der har en alltid noe sammen. Tenker på samme måte, liksom. Jo da, en kan diskutere og krangle så busta fyker der også, men når det gjelder de tingene som betyr noe, er en på bølgelengde. Da kan en sitte og snakke og ha den gode kjenslen at en eier noe verdifullt som er felles. På 50-tallet hersket det harmoni mellom AUF og Moderpartiet. Det var ikke tiden for opprivende debatter. Bernt Lund satt i AUFs sentralstyre og opplevde Utøya som befriende på alle måter. Det var bare 9 år siden han hadde sluppet ut av konsentrasjonsleiren Sachsenhausen. Som 17-åring ble han tatt i fange av tyskerne for illegalt arbeid. Nå ville han dele idyllen på Utøya med unge tyske sosialdemokrater. Det som var min store overraskelse, jeg burde jo ha forstått det kanskje, det var da jeg kom hjem fra Sachsenhausen og traff mine venner som ikke hadde sittet i konsentrasjonsleir, så merket jeg et tyskerhat som for meg var helt fremmed, fordi jeg jo hadde vært sammen med de fine tyskerne. Så jeg ble veldig irritert og forsøkte å få dem til å forstå at man kan ikke fordømme et helt folk. Man kan ikke skjære av over en kam og si at sånn var det. De tyskerne jeg traff, de var jo veldig flotte mennesker, og de gjorde seg også gjeldende etter krigen i tysk politikk, og jeg hadde kontakt med dem i mange år. Og det som var viktig for meg, det var jo ikke bare å ha kontakt, men det var hva vi kunne gjøre fra Arbeiderpartiets side for å hjelpe dem til å få innflytelse. De som hadde vært politiske fanger i Hitler-Tyskland ble ikke automatisk helter i eget land etter nazismens fall. Et opphold på Utøya ville kanskje gi dem mer pågangsmot og selvtillit. Invitasjonen ble en suksess, og de kom tilbake år etter år. Ja, jeg husker at de syntes at vi var meget heldige, for å si det mildt, som hadde en slik utfartssted som dette er, hvor vi kunne ha både et hyggelig samarbeid og gjøre praktisk jobber sammen også med det. Og arbeide sammen, det var jo noe som alle var klar over, brakte folk nærmere, og det styrket samholdet blant de som fikk delta på Utøya. Men denne formen for samvær sto ikke lenger i like høy kurs hos AUF-erne. Ungdommen hadde begynt å få andre ferievaner. Leirlivet på Utøya var ikke like lokkende som før. Utøya var dessuten dyr å drive. Husene trengte sårt til vedlikehold. Det manglet penger. Sentralstyret i AUF bestemte derfor i 1966 at øya skulle stenges. Et salg ble også drøftet, men en håndfull trofaste entusiaster nektet å gi slipp på stedet. Vi hadde så inderlig ønske om å få denne øya opp og gå igjen. Altså, vi nye fikk jo beskrive alt det fine som hadde vært tidligere, altså med leire og sånt, så vi ønsket å få dette i gang igjen. Så det var vel da særlig Ståle Rønbeck som var pådriveren overfor den nye sentralstyret om at dette her skulle åpnes igjen. Og derfor var jo han den som var der ute som en slags vaktmester de første årene. Ja, han levde og åndet mange år for Utøya, og han og en del andre gjeng, de nesten okkuperte øya, for det var jo snakk om å selge den. Så de tok den i bruk. Den hadde ikke vært brukt på veldig lenge. Så han var der ofte på alle årstider. Og ikke bare det, men han engasjerte jo mora mi også da.
Ja da. Så stål, mekka, alt fra motorer til plank, og styrte med offentlige vesener, blant annet brannvesenet, for å unngå at de stengte fellesbastua. Og mamma sydde gardiner. Så i mange år i bygningene på Utøya så hang gardinene med mønstre fra 60-70-tallet der ute. Vi har kommet inn i AUF på det tidspunktet hvor det var snakk om at nå må vi gripe tak i øya. Så jeg fikk være med på å bygge den opp igjen. 60-tallet skulle forandre Utøya. Forandre en hel verden. Tiåret skulle preges av konflikter og politiske omveltninger. Det var raseopptøyer i USA. Kulturrevolusjon i Kina. Kappløp i rommet. Militærkupp i Hellas og sovjetisk invasjon av Tsjekkoslovakia. Og det var studentopprør i Paris. Det var The Beatles, The Stones og Bob Dylan. Flower power og fri sex. Men fremfor alt var det krig i Vietnam. På samme måte som borgerkrigen i Spania ble en viktig symbolsak på 30-tallet, skulle amerikanernes krigføring i Indokina bli den viktigste fanesaken på 60-tallet. Vietnamsaken er et veldig spennende kapittel i AUFs historie og i partiets historie. Det blir liksom litt for eller mot USA, på en måte. Og vi er NATO-medlemmer, og vi er gjennomgående for USA. Og så begynner stadig flere å få øye på USAs rolle ut i den fattige verden. Og det er flere steder. Kupp i Hellas. Det var vel ganske tydelig at CIA var direkte involvert i det. Kupp i Chile. CIA direkte involvert i det. Og midt oppi dette så begynner vi å få øye på de munkene som brant seg i Vietnam. Det var som det som flashet opp og fikk interesse. Og så begynte vi å arbeide med det. Og jeg er veldig stolt av at jeg var med på det, fordi det startet i AUF i Oslo. Det ble dannet en solidaritetskomité for Vietnam. Den var med utgangspunkt i AUF, som jo var en sterk organisasjon, og der var også andre ungdomsorganisasjoner med, altså på venstresiden. På det tidspunkt er det ikke noe opprør i AUF. Det setter AUF i Oslo i gang, og vi får med oss stadig flere fylkeslag. Og på landsmøtet i 67 vinner vi den saken med overbevisende majoritet. Og så går det ikke lenge før vi også vinner partiets landsmøte. Så i løpet av veldig kort tid så svinger partiets holdning til Vietnam fra å være stilltiende aksept over det som skjer, til å bli en organisasjon som krever at USA skal ut av Vietnam. Vietnamkrigen hadde blåst nytt liv i venstresiden og AUF. Snart skulle det komme enda en kamp, og denne kampen skulle mobilisere grasrota over hele landet. AUF skulle spille en nøkkelrolle, og det skulle også Utøya, som ble åpent igjen i 1969. Utover på 1970-tallet så fikk Utøya en ny giv. Det var vanlig med sommerleirer med flere hundre stykker der, og øya var i stor grad politisert. Dette er en periode hvor AUF var svært radikal. Det var i denne perioden stedsnavn som Bolsjevika ble introdusert, og man var i opposisjon til Arbeiderpartiet, spesielt i utenriks- og sikkerhetspolitikken, og faktisk så spilte Utøya en viktig rolle i EEC-kampen i 1972, ved at nei-fraksjonen i Arbeiderpartiet, AIK, hadde sin eneste landssamling før folkeavstemningen i september 72. Den ble lagt til Utøya kun en måned før folkeavstemningen. Informasjonskomiteen vil først og fremst nå Arbeiderpartiets velgere og håper å få en del av vetikkegruppen i partiet på sin side. Det var Bernt Lund som ledet denne komiteen, og det var også Bernt Lund som ledet arbeidet på Utøya. Ja, og det var sommeren i 1972 at vi skulle ha en samling, og da falt meg inn at det naturlige stedet å samle denne gruppa, det var
nettopp på Utøya. De har laget en spesiell brosjyre som skal sendes til over 1 million husstander, hvor det heter at mange av Arbeiderpartiets velgere har et annet syn på EF-saken enn regjeringen og partiledelsen. Tidligere statsminister Einar Gerhardsen er med i brosjyren. Men Gerhardsen er da virkelig EF-tilhenger, Bernt Lund. Han står ikke der som EF-motstander, men som den fremste eksponent for den moderasjon som er til stede i Arbeiderpartiet. Der var jo Gerhardsen den ideelle partileder for oss. Fordi han fordømte oss ikke. Han aksepterte at det var en gruppe av yngre partimedlemmer som hadde en annen oppfatning enn det partiet hadde. Og det ante han vel at det som de ledende partiorganene stod for, kanskje ikke var så representative når det kom til stykket. Flertall mot norsk medlemskap i EF, regjeringen Bratteli går av. Hvilket alternativ er det man da står overfor? Nei, har de et godt råd? Lars Gåvald, har de nå fått formelt i oppdrag å danne en ny regjering? Ja, hans majestet har bedt meg om å gjøre et forsøk på det. Nå skulle sårene etter den bittre EF-kampen leges, men sårene var dype. Frontene var fremdeles steile. Det fikk AUFs nye formann, Rune Gerhardsen, merke. Da jeg overtok som leder etter avstemningen, så var klima så elendig at partiet skrudde ned bevilgningene til AUF. Slik at jeg er vel antagelig den eneste AUF-lederen, i hvert fall etter krigen, som ikke var heltidsansatt i hele perioden. De 2, 3, 4 første månedene så jobbet jeg deltid på AUF, for jeg måtte ha en annen jobb, fordi at økonomien var for svak. Det bedret seg heldigvis, men det var en litt primitiv måte fra partiets side til å skvise AUF, straffe oss, fordi de innså vel at AUFs betydning under EF-kampen var så stor at den kanskje faktisk bidro til å påvirke resultatet. Det sto jo på mange måter om Arbeiderpartiets velgere. Rune Gerhardsen, i en reportasje fra Utøya uttaler du at partiet må få en helt ny ledelse. Vil det si at AUF vil forsøke å presse partiet til en mer sosialistisk politikk? Ja, så avgjort. Vi mener at Arbeiderpartiet skal være en sosialistisk organisasjon og en kamporganisasjon for vanlige folks interesser og rettigheter. Og vi vil bidra på vår måte til at partiet får igjen noe av den politiske profil og ikke minst den kampkraft som vi vet partiet hadde i tidligere tider. Har dere noen muligheter til å bli hørt i partiet? Hvis vi ikke blir hørt denne gangen, så er jeg redd at det er partiet som vil tape på det. Året er 1975, og det er internasjonalt kvinneår. Kampen for kvinners rettigheter og plikter står sentralt, også på Utøya. Tital av gutter som var oppe og holdt noen innlegg som aldri burde vært holdt. Men det var vel to jenter, det var vel et par jenter som var oppe i hvert fall. Og under, to jenter? Jeg tror det var to jenter, ja. Og det var vel stille da Sissel snakket, men da hun fra Bergen snakket, så var det ingen i salen som hørte engang. Og det var fordi at det innlegget lå på kanskje samme nivå som nivået lå blant guttene. Men det var ingen som brydde seg om å høre engang, altså. En annen ting, apropos det å ta ord og sånn, som også skjer, og det er jo det som jeg har opplevd flere ganger, og det er mange som har opplevd det, at jenter kan gå opp og holde innlegg, og de kan til og med være veldig gode, rent saklige. Og så kommer hun ned, og så skal du liksom høre, hva synes du om innlegget mitt? Jævla nydelig bein du har, altså. Ja, det har beveget seg mye siden den gangen, heldigvis, men jeg håper og, ja, jeg vet at dagens AUF-jenter er helt klar over at det ikke er noen selvfølge at det vi nå har oppnått kommer til å være der om 10-20 år. Du må passe på og slåss om igjen og om igjen. Utøya er også et sted der man danner allianser og fraksjonerer før det kommende AUF-landsmøte. Her kan man posisjonere seg til forskjellige verv, blant annet formannskapet i AUF. Jeg var kandidat på forhånd, men sa nei, for jeg syntes ikke jeg var flink nok. Særlig ikke i forhold til økonomisk politikk. Så hadde vi hatt jenter som nestformenn i et par runder, så det var liksom i ferd med å bli vanlig.
Men da vi kom til landsmøtet, så var det tre gutter som var formannskandidater. Vi skal nevne hvem det var. Det var Alf Hildrum, det var Sigbjørn Johnsen og Bernt Bull. Og i en pause på landsmøtet så kom lederen i valgkomiteen til meg og fortalte at nå var de blitt enige. Og da husker ikke jeg hvem av disse gutta som skulle bli hva. Men den ene skulle nå bli formann, og den andre nestformann, og den tredje sekretær. Og dette var i kvinneåret 1975, og vi behandlet et eget kvinnemanifest for første gang på det landsmøtet. Så jeg ble rasende. Alt mitt finnmarksblod kom i brus. Så jeg sa, ja, jeg ble så sint. Så jeg sa helt spontant at hvis det skal være på den måten, så stiller jeg. Og formannen i valgkomiteen forsvant som en ånd i en fillehaug. Og tilbake til valgkomiteen og sa at Rønbeck var kandidat, og det ble jo mye styr i det landsmøtet da. Noen følte seg litt lurt og manipulert, men jeg ble nå valgt, enstemmig. Så sånn skjedde det. Det var ikke meningen. Nå var det at jeg ble sinnet. Når det blir sommer, kommer det vi drømmer om, den varme sol og himmel så blå. Når det blir sommer, kommer tanken om et sted hvor det er ungdom, friske som få. Det er vår egen øy, den tar oss i sin favn, når vi har reist og kommet vel i havn. Og når så sola flammer, øya står parat, da er det sommer for oss kamerat. Når det blir sommer, kommer vi fra syd og nord og slår oss ned på øya igjen. Når det blir sommer, flommer, kom alle ut i flor og ønsker deg velkommen som venn. I ettertid så ser jeg nok litt mer på avstand at hele den teltleierkulturen, leierbål, allsang, idrett. Altså jeg har aldri vært noen stor fotballspiller, men jeg har spilt mange fotballkamper på Utøya. Det er en sånn Gerhardsen-ungdom-kultur som man kan lett le litt av og fleipe litt med, men som representerer noe grunnleggende veldig fint. Så Utøya, ikke sant, man kan bare forstå Utøya som en kombinasjon av et politisk sted, en politisk skolering og et sted der mennesker møtes, der det blir et fellesskap, og egentlig der det menneskelige flyter helt sammen med det politiske. Det øyeblikket du tar båten over, så kommer du til en ny verden, og det er en ganske isolert verden, hvor det er en egen atmosfære, det er et eget liv, og det er masse engasjerte mennesker, opplever at drømmer blir virkelighet. Både liksom man kan drømme de politiske drømmene og møte likesinnede og la seg inspirere av det, men også møte kjærlighet, møte venner, oppleve noen dager som er nærmest paradisiske. Jeg har minner, men jeg tror ikke jeg skal dele alle. Men det går jo de historiene som går om meg er jo egentlig litt negative, og det var at når jeg gikk kjærlighetstiden, så brukte jeg den tiden til å argumentere for politiske saker. Det er riktig at jeg noen gang gjorde det. Det var nok en form for sosial usikkerhet, at jeg synes alt var lettere å snakke om politikk enn følelser ofte. Men dels er det nok at en del av de turene jeg har gått her er turer som jeg tror ikke jeg skal omtale. Eller i hvert fall det er privat og sånn som det er når man er på en leir. I 1978 feiret AUF sitt 75-årsjubileum på Utøya. Torbjørn Jagland var nå blitt formann, og forholdet til moderpartiet hadde bedret seg. Det heter jo i Utøya-sangen, der kjenner vi hver stiv er kjenner vi hver stiv er stiv nei er busk hver stiv er stein nei, hver busk hver stiv er stein der kjenner vi hver busk hver stiv er stein og der kan du være aktiv eller luta lat men vær deg selv og en god kamerat. Det var en blanding av følelser og politikk, som i hvert fall for mitt vedkommende var veldig, veldig spesielt. Jeg kom fra Kongsberg, hvor vi hadde veldig mange tunge politiske diskusjoner. Jeg gikk på realskolen og etter hvert på gymnasiet, og det var store politiske motsetninger i ungdomsmiljøene.
Men på Utøya så kunne vi også være uenige, men det var mye mer uforpliktende. Det var et sted hvor du lærte, hvor du plukket opp ting, hvor du ikke sto i konflikt. Og selvfølgelig for oss to så ble det jo også etter hvert et grunnlag for et samliv. Sånn at det er vel derfor jeg sier at det var følelser og politikk som var attraktivt da. Det var vel i pinsen, i en pinseleier. 71. 71, ja. Og ja, hvordan var det du var? Jeg husker veldig godt, for da hadde jo jeg vært der. Jeg hadde jo møtt Torbjørn i AUF-sammenheng i møter og sånn. Men vi hadde nå installert oss i et av disse svære teltene som vi hadde fått lånt av Oslo kommune. Det var uten bånd, og vi lå nå egentlig bare på noen madrasser der. Og så kom det en gjeng fra Drammen med noen fra Lier og noen fra Drammen AUF, for de hadde jo ikke med seg sovepose og ikke mat og ingenting. Det var litt pussa, og til slutt så måtte jo noen ta seg av de der, så vi fikk dem inn i det her teltet. Og da var det første pinsedag, så var jeg på fotballkamp på Strømsgodset. Og siden det så har vi holdt sammen. Så det grodde sammen til et samliv som dreide seg både om oss to, men også om politikk. På 80-tallet så ble jo Jens Stoltenberg leder i AUF. Han hadde et prosjekt for fornyelse av AUF, modernisering av AUF. Han moderniserte også Utøya, og gjorde at Utøya ble på en måte mye mer nasjonal. Utøya ble attraktiv for ungdom fra resten av landet. Fra mitt fylke Sør-Trøndelag så var det vanlig at det kom kanskje en håndfull ned på leir, men på slutten av 80-tallet, under Jens Stoltenbergs ledelse, var vi 50, 60, 70, 80 stykker fra Sør-Trøndelag på Utøya-leirene. Og dette skjedde på 80-tallet, at Utøya på en måte ble for alle i hele Norge i større grad enn før. Utøya var jo et sted som var AUF-sted, og AUF var i en lang periode i konflikt med spesielt Håkon Lie. Og en av de tingene jeg var med på da jeg var leder, men det var spesielt Ståle Dokken, sekretæren i AUF, som var pådriver for det, det var å nærmest rehabilitere Håkon Lie. Og det var ikke noen enkel sak å bestemme å invitere han dit, for det var en slags anerkjennelse. Vi hadde vært i konflikt med han i mange, mange år. Når han da etter 20 år uten å ha vært på øya kom på Utøya rundt 1986, så i det han gikk i land på øya for første gang på veldig lang tid, og Håkon Lie hadde vært også på Utøya på 30-tallet, så gikk han i land på øya og sa litt sånn halvhøyt, slik at dem som tok imot den på øya, de hørte at han sa, fy faen, på denne øya har det vært mange idioter opp igjennom året. Og så holdt han et fantastisk 3-timers foredrag om arbeiderbevegelsens historie, kun da avbrutt av en liten halvtimes middag. Og så var det, et minne for livet for dem som opplevde Håkon Lie på Utøya. Det enkle livet på Utøya var helt i Håkon Lies ånd. Politikk og samvær var viktigere enn moderne fasiliteter og komfort. En kaldtvannskran på deling samt utedo var standarden til sent på 80-tallet. Jeg husker vi hadde folk fra andre land på besøk, og de så veldig fint på Utøya, men de var for eksempel helt sjokkskadet over at liksom et regjeringsparti kunne ha utedo. Og Gro Harlem Brundtland hadde med seg sånne internasjonale gjester, og de syntes også det var en rar ting. Altså, jeg tror ikke de sa det ikke rett ut, men du så det på dem at de syntes det var rart å være på den doen. Men det ga meg en stolthet, at sånn er i Norge. Når statsministeren er på Utøya, så er det ikke vannklosett, det er utedo. Gro Harlem Brundtland er på mange måter dronninga av Utøya. Og når hun da fra 1981 brukte øya som politisk talerstol hver eneste sommer i 15 år, så gjorde det et voldsomt inntrykk, og hun er på mange måter en kontinuitetsbærer på Utøya, og har med rette blitt omtalt som dronningen av Utøya. Og det er klart vi var stolte da vi satt i den gressbakken, og fikk liksom verdens miljøvernminister til Utøya. Og hun la fram rapporter om verdens miljøstillstand i New York og FN og Rio de Janeiro. Men så var hun på Utøya og ga oss det samme, kanskje på forhånd. Så Gro har vært en som har inspirert meg mye, som har lært meg mye, og som jeg har selvfølgelig truffet og jobbet sammen med i forbindelse med Utøya, men også i hennes regjeringer gjennom mange år. Så Gro har vært et menneske som har vært veldig viktig for meg. Året er 1985, og Gro har allerede vært statsminister én gang, og Jens er blitt formann i AUF. Nå er Arbeiderpartiet i opposisjon,
men er fast bestemt på å ta makten ved høstens valg. Det gikk en konservativ vind over Vesten. Willoch var statsminister i Norge, Thatcher regjerte i England, og Ronald Reagan var president i USA. Jappekulturen var blitt et begrep. Men ungdommen kan selv skape en motkultur til jappkulturen. Ingen andre kan gjøre det. Egoisme og selvopptatthet kan erstattes med ansvar og solidaritet. Ut med jappene, inn med de snille! Det var spesielt i 1985. Fordi da var Jens på høyden som AUF-leder. Det var et valg hvor vi hadde stor optimisme når det gjaldt å få nytt gjennombrudd. Og det ble jo et kjempevalgresultat den høsten, selv om det gikk noen måneder før vi overtok også regjeringsansvaret. Etter hvert så ble jo Utøya et kjent sted i norsk politikk, og media, spesielt på 80-tallet, oppdaget Utøya for alvor. Vi er nå på Utøya, en øy, omtrent midt i Tyrifjorden. Her har AUF sin tradisjonelle sommerleir. En sommerleir som er et verksted for sosialdemokratisk politikk. Først vil jeg få lov til å presentere deltakerne. Turid Birkeland, leder i AUF. Da NRK skulle sende fredagsforum fra Utøya i 1991, ble produksjonsbilene fraktet over Tyrifjorden av amerikanske NATO-soldater. Ja, det ble jo da en absurd situasjon da, og skandale, ikke sant? Fordi at det som da skjer er at vi vet at det er øvelse i forsvaret rett ved. Nå husker jeg ikke helt hvor det var, men var i hvert fall på Ringerike et eller annet sted. Med amerikanske soldater. Og det blir da tatt kontakt for å høre om ikke disse kunne tenke seg å bidra. Og det gjorde de jo, med påfølgende medieoppmerksomhet selvfølgelig, om hvem som hadde tatt den kontakten, og hvem som hadde gitt den tillatelsen, og Forsvarets forbindelse, og Arbeiderpartiregjering og alt sammen. Så det var jo den eneste salig sammensurium som resultat av det. Men selve situasjonen da, disse amerikanske soldatene, marsjerte i land på øya, det er jo altså, det er helt absurd. Dette er da en øy som har vært med ungdommer som har vært, om ikke, for ikke å si kritisk, i hvert fall, og mot NATO-medlemskap, og aldri særlig begeistret for amerikanske soldater, så blir nå reddet liksom av disse amerikanske soldatene, og disse amerikanske soldatene på sin side så ikke ut til å ha sett folk på ukesvis, særlig ikke jenter, så de hadde jo altså, ja, siklende blikk i det de marsjerte i land og inntok kafébygget da, og læreplassen. Det var helt absurd, altså. Og det ble jo veldig mye bråk rundt det hele, nettopp fordi vi fikk Forsvaret til å stille. Men Forsvaret mente jo at dette var en god øvelse. Ja, Turid Birkeland, dere i AUF, dere åpnet jo for en ny EF-debatt i partiet her på landsmøtet, som dere hadde for ikke så lenge siden. Kommer AUF nå til å bli en pådriver for å få Norge med i EF? I utgangspunktet, før vi selv har tatt noen standpunkt, så må jo vi være en pådriver for å få til en skikkelig diskusjon om Europa i partiet og i Norge, om hvordan vi i Norge skal kunne forholde oss til vårt velferdssamfunn og vår utvikling i en internasjonal verden, og også hvordan vi ønsker å bidra til et Europa, et demokratisk Europa og et velferdssamfunn i Europa. Nå sa jo Turid Birkeland i Fredagsforum i går at EØS var bare et stoppested på veien mot EF for å bli med i det politiske samarbeidet i EF. Ja, det vet vi ikke før vi har tatt den diskusjonen. Jeg tror det er uhyre viktig at flest mulig mennesker i vårt land virkelig går inn i debatten om Norge i det nye Europa, og det føler vi ansvar for å gjennomføre på en skikkelig måte. Og alle de politiske sakene som er blitt avgjort på Utøya, eller i hvert fall blitt sterkt påvirket av Utøya, så tror jeg EU-saken er en av de aller vesentligste. Både i 1972, det var nå før min tid, men spesielt fram mot folkeavstemninga i 1994. Det var jo knyttet spenning til hvilket resultat AUF skulle lande på. Da EU-diskusjonen begynte på begynnelsen av 90-tallet, så var hele ledelsen i AUF med Turid Birkeland i spissen sterke tilhengere av norsk medlemskap i EU. Og høsten 1992 skulle
landsmøtet i AUF bestemme om AUF skulle gjøre som i 72 si nei til medlemskap, eller snu og bli tilhengere. Og dette falt jo også sammen med at AUF fra begynnelsen av 90-tallet begynte å ha landsmøtene sine i oktober i stedet for i februar. Fordi det gjorde jo at landsmøtet kom ganske kort etter Utøya-leiren, og det gjorde også Utøya mye viktigere i påvirkningsarbeidet fram mot et landsmøte. Det er mange flere folk på Utøya enn det på et landsmøte, men det betyr også at omtrent hvert eneste landsmøtedelegat befinner seg på sommerleiren på Utøya. Så finnes det en tviler i et spørsmål, da, for eksempel EU-saken, så er jo det stedet å påvirke. Når du kommer til landsmøtet, så er det for sent, da har folk gjort seg opp en mening. Og sommerleiren 92 var jo virkelig preget av EU-saken. Året før var det rolig, da var det mange som ikke hadde bestemt seg, og frontene var ikke så stel. Men i juli 1992, da var frontene lagt, da var den klart definert ja-side, klart definert nei-side, og kampen sto om de enkelte fylkesrepresentantenes hjerte og sjel. Og det var altså utrolig intenst. Alt ble sett i en EU-dimensjon, om det så var dem som jobbet med leiraviser, om det var dem som jobbet med informasjon, om det var talerne i bakken når de store toppene fra Arbeiderpartiet var til stede, eller om det var dem som spilte gitar i nattkaféen. Alt var relatert til et ja- eller et nei-standpunkt. Og jeg vil nesten si at de to teltene som sto på plassen foran kaféen, et med ja-informasjon og et med nei-informasjon, hvor det var et yrende liv langt utover natta. Hvis det var et sted EU-kampen i Norge ble avgjort, så tror jeg det var i de teltene der utover nattetimene på sommerleiren 1992. Nei. Ja. I 1972 hadde Torbjørn Berntsen tatt et klart nei-standpunkt. 20 år senere er han blitt en ja-mann. Etter min mening så finnes det ingen annen oppskrift hvis vi skal ha som mål å få endre på noe av den utviklingen som kan føre hele verdenssamfunnet ut i katastrofen. Vi er få i Norge, men vi har blitt hørt, og i sammen med meningsfeller i alle andre land, så må vi kunne organisere en front som er organisert og som opptrer som en maktfaktor, som blir så sterk at vi setter kursen for hva som skal bli, håper å si, morgendagens virkelighet for menneskene. Danmark hadde vært medlemmer lenge, til og med Finland hadde gått inn, og så skulle vi være enige sammen med Luxemburg og Island. Det stod for meg som en helt absurd situasjon, vet du. Så jeg tenkte at, herre min Jeremias, det kan ikke være så mye gærne folk etter. Nei, men så det bommet jeg på, gitt. Den norske folkesjela på det området, den skjønner jeg meg rett og slett ikke på, jeg, altså. Stemmer nei, nei til EU. Vi offrer alt om vi må. Vi er røde, hvite, blå. Hele kampen ut skal vi stå på for Norge. For det er ikke snakk om tillit til Gro i dette spørsmålet her. Det er at man ikke skal la Gro Harlem Brundtland ta beslutningene for oss. Gro kan faktisk ta feil, og jeg er faktisk uenig med Gro nå. Det var Gro alle hadde ventet på. Det var Gro de hadde forberedt sine taler til, både for og imot. Men det var Jens som kom. Han var da nærings- og energiminister, og stilte på kort varsel fordi Gro meldte sykefravær. Begge sto solid plantet på ja-siden i Arbeiderpartiet. Trond Giske var formann i AUF og hadde tatt et klart nei-standpunkt. Og på Utøya var han ikke alene om det. Det finnes ikke en EU-arbeidsløshet. Akkurat like lite som det finnes en nordisk arbeidsløshet eller en EFTA-arbeidsløshet. To dager før Jens kom hadde debatten nådd nye høyder på Utøya. Sannheten er det at ja-sida forfekter et syn som går på at vi på nei-sida er mer eller mindre rasistisk. Børge Brende, Inge Lønn, du syns det, ja, men jeg syns ikke det, og derfor har jeg tenkt å spørre dem. Poenget er nettopp,
Syns dere på ja-sida her? Så man kranglet så Bustad fikk ved talerstolen og i diskusjoner, og man prøvde å overbevise delegater som man visste skulle på landsmøte om det ene eller andre. Men man satt likevel rundt det samme leirbålet, man satt i den samme kaféen, man gikk på den samme kjærlighetstiden, man var venner. Så jeg vil si at Utøya nesten virka, skal vi si, kompenserende for de politiske stridene. Den dempa dem, gjorde det mer håndterbart og sørga for at man tross alt var venner midt oppe i politisk uenighet. Jeg har lyst til å si en ting også om viktige personer i Utøyas historie. Det er klart Monica Bøsøy og Jon Olsen har vært de mest sentrale personene. Det er ingen som over så mange år har lagt ned så mye arbeid for Utøya. Fra Monica da måtte tjuvlån, hun kom på landsida i oktober 91, ansatt for en 3-månedersperiode, måtte bryte opp en båt og komme seg over selv, for noen hadde glemt å hente. Brøt seg inn i hovedhuset og startet en 20-årig arbeidsdag på Utøya, og brakt også Utøya inn i den moderne tid med helårsdrift og moderne drift, og Jon like lenge og perioden etterpå. Det er vel de to personene som står aller mest sentralt i hele Utøyas historie og har gjort en fantastisk historie. Da Anniken Huitfeldt holdt denne talen i 1998, regjerte Bondevik med støtte fra Senterpartiet og Venstre. De som tror at Bondevik-regjeringen bygger sin politikk på livet, korset, moralen og toleransen, så sier vi i AUF at de mer enn noe annet har vært opptatt av underlivet, dobbeltmoralen, jugekorset og intoleransen. Det å kunne snakke til en forsamling, motivere den og få tilbakemelding, det lærte vi. Og det var ofte lettere å være inne, vet du. Noen ganger så ble åpningen flyttet inn. Da var det ofte lettere å få tilbakemelding. Enn i bakken, da legger folk seg litt ned etter hvert. Da er det omgjør å ikke være for lang. For å få til store samfunnsendringer, og samtidig en trygg økonomisk politikk, tror jeg at vi er nødt til å inngå forpliktende samarbeid med andre partier. Og da synes jeg de naturlige allierte er Senterpartiet, SV og oss. Det var Anniken Huitfeldt som høylytt lanserte forslaget om et samarbeid med SV og Senterpartiet. Før hadde det bare vært lavmeldt snakk i maktens korridorer. 10 år senere ble hun utnevnt til barne- og likestillingsminister i Stoltenberg II-regjeringen, som ble dannet med nettopp Senterpartiet og SV. Den første koalisjonsregjeringen til Arbeiderpartiet i norsk historie. De aller, aller fleste som er på Utøya blir jo ikke statsministre, eller statsråder, eller statssekretærer. De aller fleste som er på Utøya, de er innom AUF noen få år, og så blir det noe helt annet i livet. De kan bli snekkere, eller byråsjefer, eller lærere, hva som helst. Men de har med seg de månedene og de årene, og gitt dem en erfaring, en kunnskap som er verdifull resten av livet. Der vi har lagt litt bånd på oss, det er når det gjelder sentralstyrets underordning. Alle sentralstyremedlemmer her vet hva jeg mener. Hvis man har vært på Utøya, så tenker jeg at dette er antrent som sånne skoleklassefester 30 år etterpå. For man kan bare si én ting, husker du, og så ler alle i 5 minutter, ikke sant, av en helt meningsløs liten replikk. Men alle vet det er sånn kodeord for felles opplevelser. Jens spurte meg nemlig, han ringte meg i går. Jeg går for at alle dere var lært, dere var tann på ham. Sant? Ja. Jeg går på Nutrilett, sånn. En av tingene som har preget Utøya de siste 10-12 årene, det er at Utøya har blitt så mye mer fargerikt. Fra å være et sted hvor det var veldig mange kritthvite unge mennesker, så har AUF og Utøya blitt et mangfoldig sted. Og man har fått folk med ulik kulturell bakgrunn, ulike religioner. Et av uttrykkene er selvfølgelig at det nok så enkle kjøkkenet på Utøya på slutten av 2006-2007 introduserte halalkjøtt på sommerleirene. Det er et uttrykk, ganske konkret, for at man har fått et mangfoldig Utøya. Hovedmålet er at alle skal føle seg velkomne, alle skal føle seg inkludert, og at alle skal ha mat å spise. Og
Dette var årsaken til at flere tiltak ble satt i gang. Blant annet halalmat og mat som dekker ulike behov, men også informasjon på ulike språk. Det ble skrevet informasjon på arabisk, på tamilsk, på andre språk, slik at flere kunne føle seg velkommen. Plasten som Jens Stoltenberg må gå på skal forestille oljesøl. Formannen i AUF, Martin Henriksen, skal holde et innlegg der han går sterkt imot oljeboring i nord. Blant tilhørerne var også en delegasjon fra Sør-Sudan. Jeg husker godt når jeg skulle oversette på arabisk det Martin Henriksen sa om at man måtte prioritere fisk foran olje i diskusjonen om oljeboring. Og da hoppa hele delegasjonen fra Sør-Sudan og sa, er dere helt gærne? Prioriterer dere fisk foran olje? Vet dere hvor mye penger det er i olje? Så det var litt morsomt å få litt andre, en annen vri da, på det vi diskuterte på Utøya. Gro er ferdig med sitt foredrag. Klokken nærmer seg 2 på ettermiddagen. Før hun drar, tar hun seg tid til å gå rundt i leiren og hilse på de søkkvåte, men entusiastiske unge AUF-erne. Hvordan var det å møte Gro da? Det var helt fantastisk. Jeg har alltid drømt om å møte en ekte landsmoder, og det fikk jeg endelig ut den drømmen og gikk opp i oppfyllelse. Det er virkelig stort. Ja! Er det bare jenter, eller? Nei, det var kjedelig. Bare jenter? Nei. Dette er jenteungdomskandidatene våre. Hei. Siden du har gått foran og jobbet mye med likestilling og banet vei for jenter i politikken, så tenkte vi å spørre deg hva som er ditt beste råd til disse unge jentene som skal inn i kommunestyrer. Et råd som jeg gir til alle jenter, det er bruk stemmen. Altså, du kommer ingen vei med å liksom være beskjeden og så viske litt, og være litt sånn sist som snakker i forsamlingen, og som da bruker lite stemme, for da blir du ikke hørt. Gro Harlem Brundtland, jeg må jo først spørre deg hvordan det er å være tilbake på Utøya og møte alle disse unge AUF-erne. Det er alltid veldig morsomt, alltid veldig inspirerende. Man blir glad, og man blir engasjert av å være sammen med dem og høre på dem. Ser du noe potensial i dem, eller som fremtidige politikere? Alle disse er det potensial i, ellers hadde de ikke vært her. Hyggelig å se dere. Og lykke til alle sammen. Sånn, så ses vi nede i huset der igjen.